Sucha, per han menten. Hon är nog nere. Oh my god. Jag får skriva. What to klitaren? Jag får bara skriva det. Du ligger mega stort nära. Ska han ha en vet? Jag vill skriva. Okej. Skralta. Læringarmålet at læra at bonden kvørstjensår enda vi ett, og at navner og kvørenfallet enda ikke vi ett. Som sagt, så enda bonden kvørstjensår alltid vi ett. Vi sier skipet størst, skipet tær og kvørstjensår. Lutla borg blått, borg eisne kvørstjensår, tætje grønt. Jeg fikk svarta belte. Jeg så et vekra smil. Eia gjørdes blått. Det var ganske finnkje en neva i håndbølt i langrerastane. Og så ser vi at eia gjørdes blått til bonde kvørstjensår. Jeg fikk hål i øyra. Hjärsta rätt. Om vi ivast att år bundet lite, eller kvørstjensår bundet lite, så kommer vi sätta baten, eller bateren in i stegen. Vi ser skipet störst, men vi kan sätta bateren större. Och så så vi att skipet bundet, och vi kan sätta bateren i stegen. Jeg så et store huset. Jeg så en store baten, kunne vi sagt. Du skiller huset i eisne, bonde og skal enda vi i et. Om man helt av batene var så størst. Og her kunne vi sagt, om man helt av batene var så størst. Så her vet jeg eisne at batene bonde og du skal da enda vi i ett. Her får vi så två sättningar här vi kunne huxa om det enda skipet enda vi ett eller inte ett. Och här är det helt visst att vi kunne säga skipet bonde och tog tacka vi till formen väck som inte enda vi ett. Du måste inte ta lutla batnen vi, eller du måste ta lutla batnen vi ett. Och här är det samma, vi ser batnen bonde, och du inte ska batnen, eller sättningen här som batnen inte är ett bort. Jag fick ilt i knäje i onkonet, eller jag fick ilt i knäje vi ett. Här är det samma, vi får ilt i knäje som bonde, och du skal knäje enda vi ett. Och här skulle jag lägga mest till att knä hever inte ett, och då är det KN sättna i ett. Vi tar ett år med att säga att du rakte bant du svare, eller du rakte bant du svare utan ett. Och här är det samma, vi kunde sagt du rakte bant du baten, dømes. Og du skal da være svaret vi ett. Nu har vi lært at bonde kvørstjensår enda alt vi ett. Men det gjør det bare i kvørfall og kvønfall. Da det kommer til kvørjumfall, så enda det alt omkant vi ett. Og til det ser man galtant for alle andre navner. Jeg halte i færre ved skipet til Østlands. Vi sier vi færa vi kvørjon, og du skal skip ikke ha et. Jeg møtte en baden i tunen, vi møtte kvørjon, du skal baden helt ikke ha et her. Jeg kunne ikke spela vi en ringkong knæje, jeg kunne ikke spela vi kvørjon, spør jeg vidt, du skal knæje helt ikke ha et. Og du måtte ha ilt vi en så stor svare, og så spør jeg vidt vi kvørjon, og hvis vi er atter svare, og du stender svare i kvørjumfallet, og hever det ikke et. En god regel her er reisen at ender året fremmefyrer vi OM, så det
øyelig ofte kvarjum fall, og tøyskil skal navnord som kommer at han ikke enda vet. Så minnes til at bunten kvarskjensår enda alltid vet, og at kvarjum fall hever omkantighet. Jeg skal skriva vi til det er bonde kvarstutkinsår. Og jeg skal skrive vi ångene til at det er senter i kvarmfallet.